Velkommen. Vi skal fortsette å se på funksjoner. Og nå skal vi se på den generelle ligningen for en linjær funksjon. Vi så i et tidligere eksempel der vi så på en person som trenet. Der hadde vi en funksjon for strekningen hun løp. Det var gitt med farta, 0,16 km per minutt som hun løp, ganget med tiden. Pluss en halv kilometer som hun gikk før hun begynte å løpe, som var oppvarming. La oss se på en mer generell utgave av denne funksjonen. Og så skal vi se at alle rette linjer, som også denne funksjonen var, kan skrives på denne måten. La oss tenke oss at vi har en funksjon av x. Det betyr at verdien til f, den er avhengig av x. Hvis vi ser på vår funksjon her, så ser vi at vi har et tall, nemlig hvor fort hun løper. Men det kunne like gjerne vært kroner per liter på en bensinpumpe. Det er i hvert fall en konstant som vi kaller a. Og så ganget vi med t, det er vår variabel. Og så ser vi at vi legger til en konstant til. Det viser seg at alle funksjoner som er en rett linje kan skrives på den formen her. Så ved å sette inn forskjellige tall for a og b, så vil vi kunne få ulike rette linjer. Hva har så denne a-en å si for formen på funksjonen? Vel, den er jo en rett linje uansett, men ved å variere på a, så kan vi da endre hvor bratt funksjonen kommer til å stige eller synke. Så a kalles for stigningstallet. Stigningstall. Denne b-en, den skal vi også se litt nærmere på, men den viser hvor funksjonen kommer til å skjære y-aksen. Og den kalles da for konstant ledd. Og grunnen til at den bestemmer hvor funksjonen skal skjære y-aksen, det ser vi at hvis x er 0, da blir hele dette leddet 0, og vi sitter kun igjen med b, som er konstantleddet. La oss se litt mer praktisk på det. Vi starter opp GeoGebra. Her har jeg gjort klar på forhånd en funksjon som er på formen ax pluss b. Og så har jeg sagt at a har verdien 1, og b har også verdien 1. Da ser vi at funksjonen skjærer y-aksen på verdien 1. Og så stiger den med 1 for hver gang x øker med 1. Det betyr at hvis jeg går bortover langs x-aksen fra 0 til 1, da stiger funksjonen fra 1 til 2. Hvis jeg går fra x-verdi 1 til x-verdi 2, ja, da stiger funksjonen fra 2 til 3. Så for hver gang jeg øker x med 1, så stiger funksjonen også med 1 når a er 1. Vi ser også at funksjonen skjærer y-aksen på y lik 1. Det er fordi b er lik 1. Og vi ser at y-aksen den går jo gjennom x lik 0. Så hvis vi nå endrer på b-verdien, så ser vi at hvis jeg øker den til 2, ja, da skjærer den i verdien 2. Så øker den til 3, så skjærer den i y lik 3, fordi x og x lik 0. Så ved å endre på b-verdien, så bestemmer jeg hvor funksjonen vil skjære y-aksen. La oss prøve nå å endre a, som vi kalte for stigningstallet. Nå endrer jeg den til 2, slik.
Det som har skjedd da, at den stiger mye brattere. Når vi går fra x-verdi 0 til x-verdi 1, så ser vi at nå har den steget fra 0 til 2. Når jeg går fra x-verdi 1 til x-verdi 2, så stiger funksjonen fra 2 til 4. Så a bestemmer hvor bratt funksjonen vil stige. Hvis a er 0, så ser vi at ja, da stiger den ikke i det hele tatt. Den ligger helt flatt. Og hvis a er negativ, et negativt stigningstall, det betyr rett og slett bare at den synker. Her er stigningstallet minus 1. Vi øker x med 1, og funksjonen synker med 1. Vi kan ha alle mulige kombinasjoner av a og b, og vi ser nå b, den endrer skjæringspunktet med y-aksen, og a endrer stigningstallet på funksjonen.